koser du deg, Bella? Bella? Jeg tror kanskje hun la seg til å sove der, ja. Var den bøtta fin med kluter? Jeg har ikke noe rart. Jeg har ikke noe. Som du ser, Ine, så var det morsomt. Ok, ha det bra, alle sammen. Så måtte bare filme det. Bøtter med kluter, det kan være morsomt. Får vi kanskje gjemme noe mat inni der, så blir det enda mer spennende. Ok, ha det bra.